Hjernen et fantastisk organ. Den en del av sentralnervesystemet, som det mest avanserte organsystemet i kroppen. Sentralnervesystemet består av ryggmargen og hjernen din. Hjernen styrer alt fra tanker, handlinger, følelser og hukommelse, og den sender signaler ut i hele kroppen. Hjernen blir aldri full. Den blir bedre jo mer vi bruker den, og den utvikler seg hele livet. Spesielt i ungdomsårene skjer det en enorm utvikling i hjernen. Det dannes mange nye koblinger som gir fantastiske muligheter til å kunne tilegne seg ny læring. Hjernen en bløt masse som veier omtrent 1,4 kilo og inneholder nesten 100 milliarder nerveceller, eller hjerneceller som vi kaller det. Disse nervecellene danner 100 000 milliarder forbindelser med hverandre. Disse kommuniserer med kjemiske og elektriske impulser. Det gjennom opplevelser og erfaringer at nervecellene slår seg sammen og danner nettverk i hjernen. Som da du lærte deg å gå for første gang. Da slo en gruppe nerveceller seg sammen og begynte å kommunisere med hverandre. I begynnelsen gikk du litt ustøtt, men etter hvert kommuniserte nervecellene så godt at du kunne gå helt stødig. Samtidig ble koblingene mellom nervecellene sterkere. Når nettverket bygd opp, går dette helt automatisk. Det samme gjelder en del andre aktiviteter, som for eksempel å sykle og kjøre bil. Hjernen utvikler seg hele livet. Den kan sammenlignes med en muskel. Den kan trenes opp til å bli sterkere og endres slik at den blir flinkere og flinkere. Likevel det to perioder i livet, da den utvikler seg ekstra mye. Tenk hvor mye et spedbarn lærer seg i løpet av de første to årene av livet. Hjernen dobles i størrelse det første leveåret, og i den perioden hjernen ekstra klar for å bygge nye koblinger mellom nervecellene. Det samme skjer i ungdomstiden. Da skal mange nye koblinger på plass. Ungdomshjernen får økt kapasitet, og det vil si at den på topp når det gjelder læring og nyskaping. Dette gir mange muligheter. Det som også viktig å vite at ungdomshjernen avhengig av å få nok søvn. Det under søvnen at kunnskapen liksom fester seg i hjernen. Det helt vanlig og nødvendig for ungdom å sove minst 8-10 timer hver natt. Bruk denne kunnskapen om hjernen lurt. For eksempel til å lære deg noe du har lyst til.